Hallois. Hva betyr egentlig demokrati? Og hvor utbredt var egentlig demokrati I antikken Hellas? Og en ting til. Hvis demokrati så innmari bra, hvorfor var så å si alle de greske filosofene så utrolig skeptiske til demokratiet? For å få svar på alle disse spørsmålene, så må du melde deg opp I ESSA 600, historie før 1700. Løp og gjør det nå!